Jeg skal først si noen ord, veldig kjapt. Så skal vi gå I dialog med delegasjonen. Så jeg vil bare starte med å si at vi bør aldri glemme natt til fredag 26. september 2014. Da 43 studenter fra den rurale læreskolen Escuela Normal Rural Raúl Isidro Burgos I Ayotzinapa Guerrero ble bortført. Sist ble de sett arrestert av politiet, og studentenes forsvinning skjedde I kjølvannet av en massaker hvor 5 personer ble drept av politiet. Lørdag 4. oktober ble 6 massegraver funnet I nærheten av stedet hvor studentene forsvant. Straks ble det påstått fra offisiell hold at kroppene I gravene var de 43 studentene som forsvant. Hittil finnes ingen bevis på at dette stemmer. Og på tross av det anser meksikanske myndighetene saken som avsluttet. Igualas ordfører, hans kone og byens politisjef flyktet 2 dager etter massakren. De mistenkt for å samarbeide med kriminelle organisasjonen Guerreros Unidos. Og ordføreren skal ha sendt politiet mot studentene. Over 100 personer fengslet, blant dem ordføreren og kona, politi, statlige funksjonærer og medlemmer av kriminelle organisasjonen Guerreros Unidos. Familie til de bortførte studentene mener at dette ikke nok. Massakren og bortføring av studentene I Ayotzinapa enda en sak I en lang rekke av voldshandlinger. Ingen vet hvor mange som har mistet livet som følge av narkotikarelatert vold, men tallet sannsynligvis godt over 100 000. Nøyaktig tallet forsvunne mennesker I Mexico vet sannsynligvis ingen. Men antall registrert siden 2006 av myndighetene 23 000. Pårørende til de savnede studenter og studenter fra skolen nekter å akseptere myndighetens forklaring og manglende vilje til å finne studentene eller til å avklare saken. Tusenvis av meksikanere har demonstrert mot straffrihet, vold og undertrykkelse som en del av deres dagligliv. Verdenssamfunnet har vært med å vise solidaritet med familiene og studentene, forakt for situasjonen I Mexico og krever respekt for menneskerettigheter I landet. Latinamerika-gruppene og Chiapas-gruppen har invitert en delegasjon fra Ayotzinapa som på rundreise I Europa for å bidra til at deres krav om at de 43 studentene kommer til rette livet blir hørt også her I Norge. Delegasjonen består av en far, en student og en menneskerettighetsforkjemper. Og som kanskje sikkert alle husker, så I Norge har det blitt arrangert markeringer og demonstrasjoner. Norske medier har omtalt saken. Eksperter har analysert årsakene til bortføringen. Men I dag skal vi gjøre noe veldig, veldig spesielt. I dag skal vi høre delegasjonens krav til meksikanske myndighetene og deres budskap til det europeiske samfunnet. I dag skal vi høre fra de som direkte berørt hvordan det de siste 7 månedene har vært for dem, og hva de forventer fra det internasjonale samfunnet. Vi har hørt mange andrehåndsberetninger, men ingen av oss kan egentlig forestille oss hva de som har stått dem nærmest har gått igjennom. Jeg skal ikke bruke mer tid nå. Jeg vil på vegne av Latinamerika-gruppen I Norge og Chiapas-gruppen
samt norske sosiale organisasjoner, kollektiver og de organiserte sivilsamfunnet, ønsker velkommen til Ayotzinapa-delegasjonen. Bienvenidos, Carlos, Omar y Roman. Velkommen til Carlos, Omar og Roman. Så nå skal jeg bytte til spansk, og Eva og Marianne skal hjelpe oss med å oversette.